Ja, se det. Det så ikke så galt ut. Jeg tror rett og slett at det blir en fin dag i Merida i dag. Ja, blå himmel. Åh, det nydelig. Håper at det blir varme nok også. Kanskje til en tur bort til Baltasar, da hadde det vært merkelig nydelig. Men på litt lengre sikt så skal det ikke være like varmt og like fint. Da varsles jo en regnværsdag allerede i neste uke. Det viser snart langtidsvarslet. Og etter det så får dere se hvor fint det i Stavanger nå i morgentimene. For det ganske imponerende at det var så fint i Stavanger. Og etter det så kommer det en videoblogg. Ja, det var Stavanger i morges. Nå har klokka blitt 12:30 i Merida. Sånn ser det ut her nå. Temperaturen på vei opp. Alt bare velstand. Ha en riktig, riktig god lørdag. Nå kommer det en videoblogg. Hola amigos. I går var med en tur i Albir. Albir henger praktisk talt sammen med Alfaz del Pi, som mange nordmenn kjenner. Og det ligger bare noen ganske få mil nord for Benidorm. Vår hensikt var å snakke litt med vår internettleverandør, siden vi var i området. Det var alltid kjekt å treffe hyggelige mennesker du har snakket med på telefon. Og se om vi kan løse problemene sammen. Det var overraskende mye norske flagg å se i området. Jeg tok en tur ned på stranden for å filme litt der først og fremst. Ja, det var for deres skyld jeg tok den turen. Jeg er ikke noe strandløve. Jeg klarer meg veldig godt med de strendene vi har her i Extremadura, i Rio Guadiana og en Embalse de Proserpina og sånt, så jeg har ikke noe behov for disse her badestrendene. Men det var veldig fine strender, jeg kan ikke si noe annet. Da kommer noen bilder av det ganske så snart, bare noen få bilder av sentrumsgatene på vei ned fra den gratis offentlige parkeringsplassen. Ja, der ser dere stranden.
Det er som sagt en veldig, veldig fin strand. Internettleverandøren vår, den holder til rett med siden av en norsk, et norsk legesenter av alle ting. Så det lett å være norsk I Albir, eller Alfas del Pi for den saks skyld. Og for eksempel Alicante også, som jo veldig populær blant nordmenn, jo ikke særlig langt vekk herifra da. Det en kort kjøretur. Ja, jeg gikk jo inn her til Norsk HDTV, som vår internettleverandør, og traff en dame jeg har pratet med på telefonen mange gang, for å se om vi kunne finne en løsning på problemene våre. Det som problemet, det at en underleverandør til Nordic HDTV har gått ifra den avtalen som de hadde inngått. Så dette noe som Nordic HDTV ikke skyld I selv. Jeg hadde I hvert fall en hyggelig samtale med Victoria som jobber der, en hyggelig svensk dame. Og vi fant en løsning som ingen av oss vel strengt hadde helt fornøyde med, men som det går an å leve med. Og så må jeg bare si det, altså, hvis du trenger internett for mobiltelefon, så kan du bare glemme de andre firmaene. Du finner ingen som bedre uansett, altså. Så selv om det ikke så bra som det var, så det fremdeles Spanias beste tilbud på mobiltelefon, for, eller internett for mobiltelefon. Du kan tegne 3 måneders abonnement hvis du vil det. Det billigste et års abonnement. Og for folk flest så det mer enn nok kapasitet. Det bare jeg som litt spesiell som trenger ekstra mye. Ja, skal vi se noen bilder fra I dag, tatt på veien hjem fra Albir. Ja, det var det hele. Da vil jeg bare ønske alle sammen en riktig, riktig god lørdag. If you don't have any art, you're pretty much lost.